På ei hylle i det kalde fotomagasinet står fem brune esker. Tre fra IKEA, alle merket med Gude og samme nummer. Hva inneholder de, og hvorfor har de havnet på hylla? Kan de brukes til noe? Åpner vi eskene, ser vi store og små bøker. Flotte skinnbøker slitt av elde og bruk, med løse rygger, ødelagte hasper og låser. Håndverk fra norske og tyske bokbindere. Fylt hovedsakelig med visittkortbilder fra norske og utenlandske fotografer. Håndverk og stiltrekk fra fotografiets tidlige år, en forbigått epoke i vår digitale fotohverdag. I en egen eske finner vi løse enkeltbilder, originaler og arkivkopier. Eskene er en samling med fotografier og album som har tilhørt familie og etterkommere av Hans Gude, landskapsmaleren. 16 fotoalbum og en mengde løse bilder. Gitt til museet av Lilly Lange, sønnedatter av Hans og Betsy Gude. Fotografiene er portretter og motiver fra et borgerlig familieliv i Norge og Europa. Tre generasjoner med familiene Anker, Gude og Gjerdrum fra perioden 1860 til 1930. Bilder av kjente og ukjente, menn, kvinner og barn. Fra fotografens atelier og familiens privatliv. Amatørbildene forteller også hvilket sosialt sjikt familien tilhørte. Fotografiapparatet var fram til 1900 forbeholdt de bedrestilte i samfunnet. Fritidsaktivitetene som er fotografert med reiser, utflukter og båtliv. Interessant er det å merke seg at bilder vi selv tar i dag, fortsatt har de samme motivtypene. Albumene er påført navn på eier og avbildede personer der det er kjent. Slik kan en se hva ekteparet Hans og Betsy, født Anker, har valgt ut til sine album i forhold til de yngre familiemedlemmene. Det ene albumet etter hoffjegermester Otto Gjerdrum, Erik Anker Gudes svigerfar, skiller seg markant ut med sine gevirsamlinger og jakthunder. Fotoalbum er en rik kilde til kunnskap om den nære fortiden. Det er derfor viktig å bevare dem i sin sammenheng og bruke dem.